Jord i Østfirmark vandrer reinen tilsynelatende fritt og upåvirket av installasjonene. Tall fra Landbruksdirektoratet viser at antall rein i området har økt etter at vindkraftanlegget ble bygget. Her vandrer rein rundt en av 17 vindturbiner på Gartefjellet i Lebesby kommune. Et anlegg som stod ferdig i 2006. Bildene er fra 2020 og er tatt av en som jobbet ved vindkraftanlegget i 10 år. Nei, den var veldig nært, og vi kunne jo ha det nesten på sitt reinstyr på tur opp trappa inn i turbinen. Ifølge Sørbø var det her en adferd de ansatte ved anlegget observerte hvert år. Reinene var rolig i området, vi kunne gjerne finne dyr sovende i skyggen av en turbin, og de vandret ganske sånn uberørt rundt her av de turbinene. I 2012 kom en forskningsrapport fra Institutt for biovitenskap som bekrefter Sørbøs observasjoner. Nestlederen i reinbeitedistriktet mener forskningsrapporten ikke er troverdig, og viser til GPS-målinger som de har gjort av dyrene sin adferd. De forteller at reinen unnviker anlegg. De velger en annen vei på sommerbeiteområdet. Men reinen vil alltid forsøke å komme seg inn til beiteområdet som den er kjent fra før av. Tall fra Landbruksdirektoratet viser at antall rein i området har økt etter at vindkraftanlegget sto ferdig. Nå er 2 nye vindkraftanlegg under planlegging i Lebesby. Fosen-saka kan forsinke prosessene, tror kommuneledelsen. For oss er det viktig å få avklart prosjekter, enten det er positivt eller negativt. Og så må kommunestyret gjøre sin beslutning. Men det er viktig at prosessene går, og at man følger de nedsatte reglene som er.